ja, folkens, i dag så er det 13. desember, og det er Santa Lucia. Og hvem husker ikke den sangen fra Linus i, eller Jul i Svingen, den der Santa Lucia sangen? Jeg husker den veldig, veldig godt. Men som jeg sa i forrige video, eller forrige episode av denne rare, merkelige vlog-julekalenderen som jeg har, hvor jeg snakker om 24 ting som jeg er ekstremt glad i. Jeg vet jeg jukser litt av og til, men slik blir det bare. Og som jeg fortalte dere i forrige episode, så var jeg veldig glad i å reise. Jeg er veldig glad i å reise, og jeg er også veldig glad i ting som kommer fra der jeg reiser. Og jeg skal vise dere noen av de få tingene som jeg er veldig glad i, som jeg har fått med meg fra steder der jeg har vært. Og de skal jeg vise dere nå, folkens. For vi kan starte med turer som jeg var på i år, 2018. Det var et veldig, veldig bra år for meg, og for min reiselyst. Jeg reiser jo ikke alene, selvsagt. Jeg reiser jo med familie, med både far og mor, av og til. Og altså, ikke meg, far og mor, men meg og far, og meg, mor. Og den første turen i år vi hadde, eller jeg og faren min hadde, det var tur til Portugal. Jeg vet det ser rart ut når jeg holder den opp, men det her er altså en av de eldste trikkene som fantes i Portugal. Og vi var altså i Lisboa. Og fun fact, sorry for at jeg pegde kameraet der. Fun fact for at en liten fun fact som jeg kommer med nå. Da jeg og pappa var i Lisboa, så da jeg og pappa var i Lisboa, så opplevde vi noe veldig, veldig rart. Vi var nemlig på den norske semifinalen til Eurovision Song Contest, folkens. Det er ikke tull. Jeg og moren min var på, nei, ja, og faren min var på Eurovision Song Contest i Lisboa. Vi satt helt øverst på de øverste setene, på rett ved scenen, og så rett ned på scenen. Og det var utrolig bra, altså, for jeg følte jo selv at jeg hadde et valg før vi dro. For vi dro jo ikke før i mai. Så jeg hadde et valg. Enten kunne jeg velge mellom Eurovision Song Contest, eller så kunne jeg velge å dra opp til Holmenkollen og se skiskyting i mars. Jeg valgte jo selvsagt Eurovision Song Contest. Men da vi dro opp dit, så viste det seg at pappa hadde kjøpt feil billetter. Han hadde kjøpt til den norske semifinalens presseshow. Men pappa var lur og skaffa oss billetter til selveste semifinalen. Og det er en opplevelse jeg aldri kommer til å glemme med det første. Og helt sikkert ikke med det andre også, eller det tredje, for den saks skyld. For jeg er så glad i, jeg titter litt bort her, men jeg måtte titte litt bort steder også.
Men jeg så glad I Eurovision Song Contest at denne Portugal-turen den gjorde susen for både meg og sikkert for barnet vårt. Så hopper jeg over til neste tur jeg og min mor hadde I år. For det var nemlig en tur som vi hadde I forbindelse med et spill vi spiller. Mest av alt så hadde vi lyst til å se noe nytt. Så vi bestemte oss for hvorfor ikke ta 3 uker I Frankrike. 3 uker I France. Og den første uka så var vi I Paris. Der vi ser både Eiffeltårnet. Vi var oppe på den der kuppen som dere ser der. Nå klarte jeg å riste på den før jeg skulle vise dere, men dette alt en sånn snøkule, julekule, med Paris I gull, folkens. I gull! Ja, det ekte gull. Og jeg tuller ikke. Det faktisk ekte gull. Så den jeg jo glad I. Veldig, veldig glad I den, faktisk. Vi så alle de 3 kjente bygningene som I denne snøkulen, og jeg har tatt bildet ved Eiffeltårnet. Men da vi var der, så var de også så strenge at de rett og slett har, hva skal man si, de har sperret av deler av området til, Eiffeltårnet, og... Det gjorde oss litt vanskelig å komme oss rundt der. Så hopper vi da til en neste tur som jeg og faren min var på. Jeg har ikke så mye mer å vise fra turen til moren min. Annet enn at dere kan sjekke bloggen min, einfein.blog.no, eller hva den heter. Der det så mye rart. Men til en annen tur som jeg og faren min har. Vi dro til Italia. Stemmer det, folkens? Vi dro til Italia. Og da var vi også og så på Monza-banen. Jeg husker dessverre ikke hvor I Italia vi dro, altså. Det burde jeg huske. Det var ikke Roma I hvert fall, og det var ikke Venezia. Jeg sto plutselig helt bom stille da jeg var på barnen min var. Men I hvert fall, vi var og så på racerbanen Monza. Vi fikk til og med se åpnings... ja, at det var åpen dag da vi var der, så vi gikk inn og vi satt og så på mange, mange, mange kule biler som var ute og kjørte. Og... Vi har også, lyst til å ta med at jeg fikk lov til å sitte på VIP-tribunen også. Det har jeg bildet av hos faren min, eller på sosiale medier, tror jeg. Så går vi videre til en siste tur som jeg vil snakke om. Som en tur som jeg føler selv jeg liker veldig godt. Og jeg måtte faktisk kun kjøpe denne gjenstanden som jeg fikk antak I, nemlig Barcelona I Spania. Og det var jo I da jeg var I Spania, I Barcelona, så likte jeg veldig godt Spania. Det var varmt, og det var deilig å gå ut, selvsagt, og deilig å kose seg I varmen. Men...